Mine damer og herrer, Bjelleklangen lå for lov til å introdusere en meget god venn. Ved siden av å være en meget habil musiker, er han også protokollbærer i fysisk allsang og norskspillforening, samt han har hatt... Han har et meget godt og nært forhold til fysikk og grønnsaker. Mine damer og herrer, Ole Martin Løvik. Ole Martin Løvik. Mine damer og herrer, Ole Martin Løvik. Ole Martin. Ja. Det er ganske interessant det jeg ser her. Ja. Du har med deg... Jeg har med meg grønnsaken min, ja. Ja. Ja, det er for å minne meg selv om at, den egentlige grunnen til at jeg er her i kveld, er at jeg er en av generalene i foreningen for en spremme. Akkurat. Ja. Ja, det er altså en forening som har det gledelige budskap at det er alt for lite her i verden. Nettopp. Og hvis det blir mer, så blir alt så mye... Gladere? Ja, ikke sant? Ja. Og hvis det er noen som skulle være interessert i denne organisasjonen, så kan du bare skrive til Mattis Blå, fysikkbygningen, 0342, Oslo. Og husk, merk konflikten. Ja, men Ole Martin, kan du fortelle hva denne grønnsaken er? Ja, selvfølgelig. Det er jo også flere grunner til at jeg har med denne grønnsaken. Ja. Og som alle selvfølgelig har sett, så er det en vinterreddik. Men nå har jeg har gjort seg litt, så jeg bare tar ut denne kvasten her. Så har jeg faktisk hula den ut på forhånd, og putter jeg et munnstykke inn da, så er det plutselig ikke en reddik lenger, men en reddikofon. Ja, så sannelig! Ja. Er det ikke en reddikofon? Ja, ja. Ja. Ja, det er et av de kjære instrumentene i norsk grønnsaksensemble jeg spiller. Ja. Ja. Og jeg tenkte jeg skulle spille en av favorittsangene mine, nemlig Min hatt, den har tre kanter, med variasjoner. Ja, det er 17 variasjoner altså. Tusen takk. Mine damer og herrer, Ole Martin Løvik. En svær liten og en kjempestor. De levde sammen i sus og i dus, i sus og i boller og brus. Men hver gang en, så kom det en vemmelig, og luften ble fylt av de rareste ting, tingeling. Med en og en kjempediger, og alt det triste blå lyst og rødt. Og har du noe hardt, så blir det bløtt. Men og en bitte liten. En dag kom til hopp, en. Begge drakte de hadde fått med hud og med hår og galopps. Men så på kom det et virkelig. Og etterpå ble det stille som mus, som rotter og slange på lus. Men og en kjempediger, for at det triste blå lyst og rødt. Og har du noe hardt, så blir det bløtt. Men og en bitte liten. Det var en gang en svært liten og en kjempestor. De levde sammen i sus og i dus, i sus og i boller og brus. Og hver gang en, så kom det en førtid. Og luften ble fylt av de deiligste ting, tingeling. Med en kjempedyger, blir alt det triste blå lyst og rødt. Og har du noe hardt, så blir det bløtt. Men en bitte liten. Men
og en kjempediger. Piratens triste blå lys og rødt. Og har du noe aksis som blir bløtt. Men og en bitte liten.